Ja, men bare fortelle denne historien. I fjor så traff jeg jo en fyr fra Finnmarkseiendommen. Så forteller jeg til han sånn her, noen år siden nå så prøvde jeg å finne en måte på hvordan jeg kunne få bo i lavvo eller en jordgam eller noe sånt, ute på vidda. Jeg hadde lyst til å bo der alene et år eller så lenge jeg klarer, kanskje ikke et helt år. Jeg prøvde å finne en lovlig måte på hvordan jeg kan gjøre det, men det var jo sånn at jeg har jo ikke lov til å bare sette opp en lavvo hvor som helst på vidda, og så bare bo der i et år eller noe. At det var jo så vanskelig å få til, så jeg ble nå aldri å gjøre det. Når man er reindriftssame, så får man jo oppleve det ganske mye, men jeg har jo ikke hatt muligheter til det, siden jeg ikke er reindriftssame. Så jeg hadde nå egentlig lyst til å gjøre det for å prøve å få noen opplevelser i naturen, kanskje som man kanskje ikke får bare ved å fære på sånne korte turer ut. Og så sier han fra Finnmarkseiendommen at det stemmer jo at det er jo ikke lov å fære ut på vidda og bo der i lavvo, men det er det uansett ikke noen som vil, så han så ikke på det som noe stort problem. Ja, men så fortalte jeg jo sånn der at jo, men jeg hadde jo lyst til det, for jeg hadde lyst til å prøve å oppleve litt av det som mine forfedre opplevde. Siden jeg er same, så trodde jeg faktisk at jeg hadde lov til det. Jeg trodde jo folk skulle bli glad, og liksom sånn der, ja, selvfølgelig, og tenk så bra at du også har lyst til å jobbe for å bevare samisk kultur og levemåte og alt sånt der, at folk skulle støtte meg i det. At det her er jo kjempeviktig kunnskap for samer å ha, hvordan man skal overleve liksom, ute i villmark og sånn her. Og det er jo et av de viktigste utdannelsene en same kan ha, er jo akkurat det. Det var sånne ting. Det var sånn respons jeg forventet å få da. Men ja, så sa han sånn her. Ja, hvis du skulle få lov fordi du er same, så må jo alle andre også få lov til å gjøre det. Ikke bare samer, for da blir det jo på en måte urettferdig. Og så tenkte jeg på, jo, men han har jo kanskje et poeng der, at jo, kanskje alle skulle få lov til det egentlig, hvis man vil, liksom. Det hadde jo vært kjempebra. Og så da sier han sånn her, ja, hvis alle skal få lov, så kommer jo alle til å ville fære ut på vidda og bo der, og liksom, da blir det går jo ikke, da blir det jo alt for vanskelig hvis alle skal fære ut på vidda og bo. Ja, så jeg ble nå ganske forvirret etter den der. Han begynte med å si at ingen har lyst til å bo på vidda, at jeg var en raring fordi at jeg ville det, til å si at egentlig så vil alle det, så det er derfor ingen får lov. Så jeg vet ikke hva det er. Jeg skjønner ikke helt det der. Men det ble nå ikke noe av det der prosjektet med at jeg skulle bo på vidda, fordi det tok meg mange år. Jeg prøvde å finne måter hvordan jeg skulle gjøre det, men nå føler jeg at det er for sent. Jeg tror ikke jeg hadde klart det nå, men jeg har ikke så bra helse mer. Så nå er det litt for sent, men nå har jeg kjøpt et lite hus med stor tomt, så det ble nå egentlig det nærmeste jeg kom den drømmen da.